Mine damer og herrer, vi fikk jo den Hero Gli i forrige episode. Nå skal vi teste han i Footchamps-kvaliken. Legg en like og abonner, kommer du over på Twitch. Sander Dale, hvis du vil se alt live. Ja! Da er vi her. Da er vi der. Du har headsetet, du. Nei, gi faen da. Gi faen. Har jeg det? Nei, nå må dere gi dere. Du ser jo bare litt her. Gi dere. Det er bare fordi jeg presser her nå. Gi faen. Nå er det nok. Ok, men vi har faktisk en god del franskmenn her nå da. Kanskje vi kan eksperimentere litt nå. Guti blir ikke å komme inn med det første igjen. Eller kanskje. Kanskje det er Return of Guti. Det jeg i hvert fall skal gjøre er å få inn Gulli Gulli. Det er nedtur at vi får en 86 rangert enn der, men sannsynlighet for å få Hazard er jo rimelig lav. Hvis vi gjør sånn her. Sånn her. Hva skjer da? Kjemien går ned på Dalot og Mendy. Men det er litt sånn, hva hvis vi gjør sånn her da? Sånn, Thuram er ikke dårlig, misforstå meg rett. Men jeg er litt lei av å bruke han. Jeg savner Guti, og offensivt føler jeg at han har mer å bidra med. Han er ikke så tung. En som ikke har full cam da, det er Dalot. Hvis vi har en portugiser, så får vi faktisk full cam. Ok, få en hos Mourinho da. Er Mourinho på spillet? Nei, vi kan ta Nuno da. Sånn. Da har vi full cam. Liten Nuno Espirito. Vi må jo prøve Gilly Gilly. Gilly Gilly! Jeg synes ikke han ser gjerne ut i det hele tatt, ja. 90 volleys, det er jo insane. Agility balance er eight. Ser som om du mører bak 18-åringen for gamen din i året. Det er sant. Alt får faktisk i midtbane. Det er jo for så vidt sant. Jeg savner Guti. Godt å se han igjen. Ja, jeg føler at det er på tide å prøve han igjen, ass. I hvert fall i kvaliken. Kvaliken skal gå greit. Jeg har hørt rykter om at den er litt seire nå. Men det var Mick som sa. Så jeg vet ikke om jeg skal ta det for god fisk. Han her må vi jo gønne noe shooting på da. Kjøre Hawk. Jeg har ikke råd til Hunter. Altså, we don't have the capacity. Ok, men det er en offensiv midtbane. Det er jeg helt enig i. For det er Guti holding da. De sklir gjennom midtbanen min uansett. Hvis vi kjører en litt lavere linje da. Vi har jo ikke solgt noen, så vi kan bytte tilbake til Rafinha ganske fort. Men jeg må prøve den. Den her er offensiv, ass boys. Men we go for it. Og det er deilig å se Div 2 igjen, ass. Da blir det noen rewards etter hvert her. Har vært rått å få rank 1, da, siden folk allerede spiller nå. Men we try. Jeg liker det, ja. Men da høyre har du Trivella. Nei, der. Han har Trivella. Det er det som er litt nedtur. Men ok, vi prøver. Trivella innlegg, da. Så har vi Thuram og Rafinha her, hvis vi bytter tilbake igjen. It's right. Ok, boys. Første kvalikamp. Vamos. Alisson, kjæl. Ok. Oi, Adama på topp. Han har spilt mye, han her. Spiller veldig mye. Er det Don med Marcus Thuram nå, eller? Jeg tror ikke vi har møtt den så langt i dag. Let's go! Få se på deg, Gilly. Gilly. Hva er flare? Er det bare flare passes? Så han gjør litt... Ja, ok, det er faktisk det. Sheesh! Ikke snakk. Gabby er ikke washed. Jeg er washed. Syk ball. At det var! This fucking game. Ikke la det gå til hu på deg. Ok, jeg er ikke helt sikker på Gilly Gilly. Nå prøver vi det her, inn med sånt max. Men hva faen da? Hva, men... Jeg mistet huet. Jeg holdt i en trekant. Og så måtte jeg bare stå i det. Ok, det er ikke over. Er det kødd? Bro, jeg sendte ned dit! Å fy faen, hva er det her? Nei, det der er helt hjernemist. Siden når skulle jeg sende hjem til alle sånne der? Å fy, ok. Adama, jeg har ikke lyst til å få han i det hele tatt. Men den kampen må jeg bare komme ut da, for hva er det her for noe? Rødt kort. Åh, Ødegård, gi meg frispark i hvert fall. Det der er jo nesten rødt kort, eller? Kom igjen, Ødda! This is your time to shine! Nei, fin igjen. Nei, så går han på stål. Av. Nei, too little too late, vet du. Too little too late. Men det er igjen, veldig rar kamp. Ok, all good. Vi må gi en kamp til, eller? Han var jo ikke dårlig. Nei, vet du hva? Fuck it. Gå tilbake til det gamle vante. Jeg må kvalle meg. Ok? Litt pussyboy, men jeg kan stå inne for det. Åh, fortsatt full cam. Ok. I don't mind it. Åh, helvete. Her var det mye rart. Og det brevutekortet der ser jo insane ut. Han er garantert nordmann. Ok, men nå må jeg faktisk skru på cella her. Åh, Brolin! Brolin er ordentlig god i dag. I dag er han påskrudd, altså. Det er bare fordi jeg har vært i Sverige. Jeg har blitt halvt svensk nå, og det kjenner han. Ah, helvete! Og så er det én slip-up. Fuck, ass. Jeg tar den på min kappe, det gjør jeg.
Åh, deilig, bro Lin. Fent! Det er deilig frispark angle, det. Go for it, Ødda, når jeg sitter. Bam! Ok, jeg er litt offbeat når det kommer til... Frispark. Oi! Vi tar den! Vi tar den! Frisparka sitter ikke, men der har vi tur. Å, det er deilig. Å, synd. Han bare danser i dag. Excuse me? Jeg skjønner hva Southampton må deale med nå. Come on da. Ødda, bam. Utenfor 16 også, mine damer og herrer! Kjør da! Å, det er deilig å se henne i action igjen. Det er deilig å se henne i action igjen. Woo! Go on the lads! Da er dette status nå, men det var scoring utenfor boks. Bam. Lenge siden jeg har sett den her også. Det er hyggelig, hyggelig gjensyn. Da går vi fra 26 scoringer utenfor boks til 27. Vamos! Vi må pakke flere av gutta også. Gi meg easy motstand, please. Bransjekeeper. Ja, basically bransjekeeper. Det går bra. Jeg er ikke redd for Van Dijk lenger. Ah, fucking hell. Ok, greit. Kødda. Ah, Gabby! Ah, jeg ser at han beveger seg også, men ah. Er det kødd? Er det kødd? Burde leda 7-0 allerede, jo. Nå dominerer vi nå. Ut og dominere. Candy, candy. Det er tre ganger han beveger keeper. Oh my fucking god. Jeg burde lede 4-0 nå. Uten å kødde. 4-0. Og så klarer vi ikke å sette de der engang. Der sitter de. Ja. Åh, det er så... Jeg har aldri sett en mer fortjent ræva scoring enn det der. Aldri mer. Men, ja, man kan snakke om fortjent også, men jeg har faktisk choket 4 avslutninger. Jeg ser at han beveger keeper, men jeg legger han fortsatt midt på han. I take it. I take it. Sorry, Britta. Det er sist på Ødda, da. Han kunne fått en goal også. Å, han skal bare bytte litt, ja. Nei, Britta var ferdig. Den er god. We take those. En til. Jeg var litt stresset etter første kampen. Not gonna lie, men nå har det roet seg. Ok. Dette her er for kvalik. Hva skal vi se? Foran oss nå. Ederson igjen, ja. Ok. Var det en Guardiol på lån, eller? Ok. Martinelli også. Det er en Guardiol på lån. Det er insane. Da blir det litt bedre episoder også. Så, sånn sett så er det bare greit. Helvete. Den skal jo helt ned til Martinelli! Å, fy faen, det er så bra, Gabby. Nei, Gabby blir, altså. Jeg skal jobbe hardt for å finne en bedre spiss enn Gabby, uten å kødde. Åh, grov ball. Åh, hvor er Gabby-haterne? Hvor er de? Gabby leverer. Det er bare dere som prøver å sette i grillspyd i huet mitt og sier, Gabby må ut. Gabby må ut. Han må ikke ut. Opp igjen. Åh, fy faen. Ja, den kunne gått via spilleren og inn i målet igjen. Kunne fint sette for meg. Men Brolin, altså, måten han er en dribler nå, får meg i lekent deilig humør. Offside. Huff! Er ikke det offside? Insane, skal vi se. Bam, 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 bam. La oss prøve å dunke inn en liten Rodman, og så tenker jeg Griezmann. Det er litt finesse-angle her. Faen, det er offside. Eller Holtens onside. Åh, det er nærme. Åh, Griezmann! Trinity, my lady! Trinity! Fy faen, det hold og play der er Griezmann. World fucking class. Er det mulig? Fy faen, altså av og til så er det så åpenbart scripting også. Så jeg skal ikke bli sint. Digg. Digg. Det er over, det er over. Jeg bare skriver opp allerede. 3-1. Jeg ble usikker på hvilke bein han var der. Jeg prøvde på Trivella, men han er kanskje høyre han. Jeg tror han er høyre. Ja, vet du hva? Deilig. Da er vi kvala. Jeg var livredd, ja. Jeg var livredd. En god periode der. Ok. Ok. Åh, det der er stekt. Har dama vært i alle kampene, eller? Den sitter den. Ja, den sitter den! Ja! Fy faen, Robin van Persie-esk. Skårer med hodet to ganger der, Eder. Blir ikke jeg sist på Ødda, men det overlever vi.
Å, fy faen. Se på Thomas-toget. Tjo-tjo! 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 Å, nei, så beveger jeg keeper også! Oh my god! Se på det da! Brolin er faen goat. Velkommen tilbake, Jonas. Velkommen tilbake. Beste headingen vi har skåret så langt. God damn, Turan! Han har en assist til Eder også, den kappen her. Ah, faen, jeg så det. Offside. Åh, det er så jævlig god felle. Vent, hæ? Har vi fått 4-1? 2 av 3 kvaliker nå, da. Hvis vi vinner, da. Jeg skal ikke ta på forskudd på noen som helst måte. Vi fikk vel 2-3 sist. Det er ikke frispark, nei. Nei, grei den. Nei, grei den, dommer. Den vinner vi. Bra! Ødda. Ufa! Mindre svett med crossplay av. Ja, det er sant, men jeg synes ikke det har vært noe svett så langt. Eneste er det er jævlig irriterende hvis det er noen som tar sånn der quit-glitch. Æsj. Han spiller tålmodig her. Jeg tror han trenger den seieren her, ja. Nesten på dropp igjen. Er jeg Pep Guardiola? Faen, se, jeg er Pep Guardiola. Det er Barca. Det er Prime Barca. Holy fuck. Det der er vakkert, ass. Det der er vakkert. God damn. Det er bare di-di-di-di-di. Og så er det, faen, piss off. Ja, bra det. Å, det er bra. Å, det er veldig bra. Ah, frispark da, dommer. Er ikke det frispark, nei? Å, fy faen, de er blinde hele gjengen. Ta den jævla berbaspinnen! Ødegaard Cam, it's time. Har de nerfa det å gå ut, eller? Hvorfor faen trekker seg der? Nei, kom an, det er over. Kedda. Det er så jævla... Den kickoff-glitchen er sånn at jeg skal researche hvordan jeg gjør den. Fordi den begynner å pisse meg off, man. Den gjør det, ordentlig. Han her er en bug abuser. Det skal jeg gi til en. Det er lov. Men han her har garantert vært innom en fireback i løpet av syklusen nå. Jeg lukter det. Det stanker fireback. Han beveger seg. Der, ja. Se, der er det. Jeg må bare være i mindseten av at alle beveger seg hele tiden. Fy faen, det er så deilig. Nå må jeg bare vinne den straffekonken her. Jeg håper at det er den siste kvalikampen hans. Jeg håper det, jeg håper at han må vinne. Åh, jeg spiller så mye bedre. Det er helt sykt. Ok, greit. Skal vi vinne den straffekonken her da? Ok. Du går til høyre med en gang, jeg ser jo det. Ja. Faen for et stacked lag han her har. Åh, wow. Kom igjen, Edda. Oi! Jeg er i hodet hans. Han er dritstresset. Jeg tror han må vinne. Midten nå. Åh, wow! Jeg lever rent free i hodet hans, jo. Åh, det er gøy! Åh, det er gøy. Det er skadefrid. Det er jævlig fortjent. Din kickoff abuser. Du er faen med han. Det der er gøy, ass. Det der er gøy. Han var livredd. Kompis måtte vinne kampen. Jeg ødela helgen hans. Jeg ødela helgen hans, faktisk. Han hadde nervene utenpå kroppen, stakkars. Nei, nå er jeg nesten der at jeg har litt dårlig samvittighet. For jeg trengte ikke vinne. Men spis eller bli spist. Boom. 4-1. Vi tar det, altså. Får vi gode rewards også. Ok. En liten rank 2. We take those. Ok, starte med den her, ja. Ja, kjempebra. Nydelig. Hva i Guardian of the Galaxy er det her for noe? Ok, gi meg noe bra her da. En promospiller. Walkout, et eller annet. Ok. Hei. Det er Ilkay Gundogan! Han der er nok fort fodder. Han er klingfodder. 87 da. We take those. Velkommen, Ilkay. Du skal rett inn en SPC. But we take those. We do. Takk for at dere så på videoen da. Hjertelig, hjertelig, hjertelig. Og så sees vi til neste igjen. Da skal vi spille Footchamps. Det gikk til helvete sist her. De kan bare gå oppover denne gangen. Så bli med opp på Twitch. Sander Dale for å se på dette. Så sees vi da. Adieu!